I Vikersund ligger verdens største skiflyvningsbakke. I år fyller bakken 80 år, og moingene klare på hvorfor bakken så viktig for kommunen. Vet dere hva det som skjer her i Vikersund til helgen, eller? Ja, det skjer hopprenn. Bakken fyller 80 år. Ja. Har dere tenkt dere i bakken? Jeg skal dit. Hva det hopprennet betyr for Vikersund? Det betyr nok ganske mye å bli litt kjent, og ja, det jo litt, ja, hva skal jeg si, det blir jo gjort i satt på kartet, tenker jeg det sier. Ja. Så får håpe at en av de norske kanskje setter en ny verdensrekord, kanskje. Skal du dit, i bakken? Ja, selvfølgelig, jeg skal gjøre det, og det første gang som jeg skal dit og se. Her blir det hopprenn, og ikke bare ett. For heldigvis så blir det tåke i Holmenkollen. Hva tror du at denne bakken betyr for Vikersund? Den betyr ikke noe bare for Vikersund, men for hele Modum. Tror dere at den skiflyvningsbakken viktig for Vikersund? Ja, kjempeviktig. Hvorfor det, ja? Fordi at det mange kjente hoppere som hopper der, og det en del av Vikersund.